Er lederne i din organisasjon flink til å følge opp dine medarbeidere? Ansatte har forskjellig kompetanse, erfaring og utvikling, og det kan være en krevende jobb å få oversikt. Da trenger du gode løsninger. Helse Midt-Norge tilbyr nå en løsning som samler all informasjon på ett sted, slik at du enkelt kan finne frem og få helhetsbildet. Dashbordet gir deg full oversikt over alle nødvendige oppgaver for å gi dine medarbeidere god oppfølging. I tillegg gjennomfører ansatte mange typer opplæring, som praktisk opplæring, klasseromskurs, undervisning, e-læring, prosedyrer og sjekklister. Under opplæringsfanen i dashbordet får for eksempel Sandra forståelse for hvordan hun ligger an med de ulike opplæringsløpene hun skal fullføre. Med kompetanseportalen samles all informasjon på ett sted, og du får en enkel oversikt over hvilken opplæring de ulike medarbeiderne har gjennomført, og hvilken som gjenstår. Med all informasjon på ett sted sikrer kompetanseportalen at oppfølgingen av dine medarbeidere skjer med høy kvalitet. Kompetanseportalen gir medarbeiderne de rette forutsetninger for å lykkes, og ikke bare å måle i etterkant om de har lyktes.